Olav Duun, dikteren vår, han sa jo blant annet det at nye ting må ha lov til å skje deg også. Og nå skjer det nye ting, og det er veldig positivt hvis vi skal få til en god utvikling for samfunnet vårt på Gjøa. Navnet mitt er Torgeir Strøm. Jeg er 70 år. Jeg er gift med Bjørg og har 4 voksne barn og 7 barnebarn. Og så er jeg fylkespolitiker. Jeg har sett i Trøndelag fylkesting. Det synes jeg er veldig interessant. Og så har jeg et stort engasjement på Gjøa her rundt Olav Duun. Jeg er leder i Gjøa idrettslag. Jeg er også leder i Olav Duun-stiftinga i Namdalen, og jeg er også leder for et nettverk som vi kaller for Gjøa landet i eventyret. Så jeg har et stort engasjement både lokalt, og så deltar jeg i fylkespolitikken. Så Gjøa er en fantastisk plass å bo på, og så er det jo nært sjøen. Og for meg da, som har vokst opp på Gjøa og nært sjøen, så er det veldig viktig å bo på en plass der jeg kan se sjøen og oppleve sjøen da. Og vi har jo Storhavet på vestsiden av Gjøa, fantastiske naturkrefter når det er styggvær, og veldig fint når det er finvær. Jeg synes at folket på Gjøa er veldig trivelig, og jeg synes det har skjedd en veldig sånn positiv utvikling de siste årene, kanskje 20-30 årene, fordi at det var kanskje sånn tidligere at det var ikke så enkelt å flytte til Gjøa. Du måtte kanskje være litt sånn en av oss. Men nå når befolkningen har gått ned, så tror jeg vi på Gjøa har innsett at vi er nødt til å ta imot folk med åpne armer. Uansett hva de tror på, hvordan de er. Og jeg synes jo det er veldig positivt at Gjøa har blitt et internasjonalt samfunn. Der vi tar imot folk med åpne armer fra hele verden. Det er jo litt merkelig da, fordi at jeg er jo født og oppvokst her, og jeg har gått på skolen her på Gjøa. Og jeg kan ikke huske på at Olav Duun var nevnt i det hele tatt på skolen. Så det var ikke gjennom skolen at interessen for Olav Duun startet. Det var faktisk først når jeg gikk på videregående skole i Namsos at jeg for første gang møtte hans litteratur i norsktimene på videregående skole. Og så, mens jeg gikk på lærerskolen i Trondheim og bestemte meg for at jeg skulle ferde tilbake og overta gården vår, og ferde tilbake og bli lærer ute på Gjøa, da begynte interessen for Olav Duun å bli veldig sterk, da, for han har jo beskrevet historier om Gjøa og lokalsamfunnet vårt. Og det gjorde det at når jeg har bestemt meg for å ferde hjem, når du leste Olav Duun, så ble denne tilknytningen og lysten til å komme hjem forsterket da. Så i tida etter at jeg flyttet tilbake som voksen, da, så har det vært en veldig viktig hobby for meg da, å være med og bidra til å restaurere Olav Duuns barndomshjem. I dag er jeg leder for Olav Duun-stiftinga, arrangerer Olav Duun-stemner. Så Olav Duun og hans stifting har gitt meg veldig mye i livet da. Og betyr veldig mye i livet mitt, og har gjort det hele min voksne periode. Det er ikke restaurert tilbake, det er et rom som vi bruker for å sette opp litt. Ja, det er jo sånn at Olav Duun, det er litt blandet følelser på Gjøa, har vært oppe om historier, og kanskje i hans samtid da, så var det kanskje en del som synes de kjente seg igjen i bøkene hans, på godt og ondt. Og en historie, da Olav Duun har gitt ut en av sine bøker, så var det en som bodde her på Don da, som kom sprengende nedover til foreldrene til Olav Duun, for han bodde jo i Holmestrand, og rev opp døra, og andpusten så sier han det at han Olav Duun har skrevet om meg, men det er ikke bare det at han har skrevet om meg, han lyger om meg også.
Og sånn var det vel med Dekdalen da. Han bruker både landskapet her på Gjøa, på Namdalskysten, og han bruker en del folk, og så dekter han rundt det. Og da blir det kanskje sånn at folk kanskje kjenner seg igjen, men så er han noe dektar, og dermed så har han noe dekta rundt det, og da blir det kanskje at han lyg om meg også, da, som han sa da. Er vi inne på det aller viktigste rommet i huset. Dette her er Ole-rommet, eller det rommet som Olav Duun bodde på da han var barn og ungdom. Og vi ser at det rommet her, det er ikke engang malet, så det er veldig sånn som det var den gangen da. Jeg tenker jeg er så stolt av å bo på øya, og visste det at en av Norges største forfattere har vokst opp her da, og brukt øya og landskapet og folkene her som bakteppe i sine bøker da. Og jeg håper det at den oppvoksende generasjonen også blir stolt av å bo her på Gjøa og visste det at en av Norges største diktere har bodd her. Og vi fikk jo en fantastisk gave fra Olav Duun-familien. Så alle førsteutgavene som han har skrevet, 30 bøker står jo her.